Hallo, hallo. Hei. Som dere kanskje har skjønt, så ble det jo ingen søndagsvideo nå I dag, fordi vi har vært på tur. Mm, og feire et års jubileum med bobil. Ja, og med gode venner. Mm. Så det jo det vi har holdt på med. Det tar ganske mye tid. Mm. Og så har vi jobbet mye, så vi har ikke fått tid til noen ting. Vi har hatt en veldig fin helg. Ja, det har vi. Mm. Vi har nettopp kommet hjem nå. Så hvis dere kjeder dere eller har lyst til å se på noe annet fra oss så linker vi til når vi dro nedover til Italia så kan dere starte på del 1 og så ses vi da til neste helg mm. Yes. Ha det bra ha det